Maria. You know, just a little caress. David har laget en koreografi til meg. Du blir ganske så hett. Ta på deg selv. Det er viktig, faktisk. For det ser helt annerledes ut på scenen og i kamera enn hvis du gjør det liksom, overlegg i hverdagen. Liksom. Så. Det å bevege seg i de skoene samtidig og liksom klare å holde holde overkroppen oppå der igjen. Det er vanskelig. I likhet med Kjartan er Maria faktisk født på 70-tallet. Navnet hennes betyr den skjønne. Her er Maria Haukaas Storeng med Hot Stuff! Som oppført er 100% disco på scenen. Det skal være litt dirty, og det sitter jeg veldig pris på. Altså. Ja, det er disco, og disco er en nattklubb og litt sånne ting. Og jeg skal det er kanskje den eneste i alder som kan faktisk gjøre det, jeg vet ikke. Ja, jeg skal ikke gå inn mer på hva det er sånn, men du lever alltid, og vi har begynt å mase litt om at du skal ha det lille ekstra. Jeg lever noe mer, men jeg skjønner ikke helt hva det skal være. Kanskje Jan Fredrik vet det? Ja, jeg synes at du gjorde en sinnssykt bra performance nå. Det var gøy, det var lekent, det var lett, du sang steinkult, du gjorde bra moves. Og det var, du kom og gjorde det du skulle gjøre, og det gjorde du sinnssykt bra, uten noe mer eller mindre. Og, ja, det var bra. Ja, veldig gøy. Jeg må bare få rette denne Chanel, altså utrolig hva skal jeg si? Jeg vil rette stor takk til banden og de som har arrangert alle låtene i kveld, for de har vært sinnssykt flinke, altså. Gruva helt sinnssykt bra. Applaus til de som har laget dette her. Så, Douglas der. Takk for. Nei, det var skitbra. Jeg bare lette efter mine, vart det mine rullskridskor, jeg får lyst til å danse, liksom. Nei, men når du står på, så er det bare en klass for deg selv. Takk. Anneli? Ja, jeg får bare føye meg i gruppa. Jeg så jo at du hadde det kjempegøy på scenen, og du gjorde jo alt perfekt. Så, gratulerer. Lykke til, lykke til. Denne kvelden har du gledet deg til lenge. Åh, ja, skikkelig. Oi. Det her er disco, og det er liksom det jeg virkelig står for og kan. Så det var kjempegøy, altså. Jeg skjelver enda. Sånn forventnings. Ja. Men du, alt som skjedde på scenen med kroppen din i dag, da. Ja. Ja. Var det en plan? Skjedde det automatisk? Nei, det var litt koreografert. Og så har jeg jo selvfølgelig glemt litt, så da måtte jeg putte inn noe annet, sikkert. Så, men det var kult. Takk, David. Men tenker du, for jeg vet at hvis jeg skulle danset og tatt meg mye på kroppen, så hadde jeg blitt litt flau. Altså, bare, altså... Jeg skjønner det, men det er bare å få det bort. Tenk på noe annet. Tenk på at, ja, det er ikke noen som ser på deg, det er tatt. Du er en sånn liten boble. Ja. Står i en sånn klokke. Mm. Masse lykke til, Maria. Tusen takk til alle som har stemt på meg tidligere.
synger